De har rett og slett fått ordentlig juling, sier operasjonsleder Sven Christian Lie i Oslo politidistrikt til NTB. Klokka 20.27 tirsdag kveld rykket politiet ut til en melding om kraftig husbråk i en leilighet ved Lilleborg kirke i Oslo. De fornærmede er en kvinne i 40-årene og to menn i 50- og 60-årene. De to pågrepne er begge menn i 30-årene. De ble funnet i nærheten kort tid etterpå, basert på beskrivelser fra de tre i leiligheten. Alle skal være kjenninger av politiet, men foreløpig er det ikke fastslått om det er noen forbindelse mellom partene. De er utsatt for kraftig vold. Det var mye blod i leiligheten, sier politiets innsatsleder Tore Barstad til NTB. To fornærmede er sendt til legevakt, mens den tredje er sendt til Ullevål sykehus for behandling. Copyright NTB.